Velkommen til Blindern Cribs, Blindern studenthjem, BS, Big Spender. Jeg kan gå inn og vise dere. Snippa. Hei. Halla, posthylla. Jeg har fått post det. Hva var det der? Det bare... Kompisa... Dere bare kødde med hverandre litt. Jeg er resepsjonisten. Jeg tror jeg kjent meg. Halla, snuppa. Hei, du. Min moren din ringte. Hun var litt sånn bekymret. Hun lurte på om du har fått venner. Venner, ja. 573 venner, jeg bare sjekk Facebook, du. Halla, Robin. Ute og farter. FIFA i kveld. Nice. That's my boy. Kompisen min, Jan, bor her i peisestua, eller beisestua, som jeg kaller den. Sitter på fredagskvelden og tar et par pils, som er invitert. Vi har også piano. Jeg flink på det. Kan bli god stemning av det. Hva var vel blinderen uten meg? Hold kjeft! Hold kjeft, du er styggen! Kukk! Hva var vel blinderen uten meg? Wanna know what it is, I don't know, my let's get to the cream. We're going down to the club and I got... Lesa. Nerds! Bruker den ikke. Bruker jeg ikke. Har du kjøpt billetter? To the gun show. Tenker du spotter, eller? Nei. Jeg tok 5 minutter før du filmet, altså. Velkommen til det aller helligste. This is where the magic happens, om du skjønner hva jeg mener. Det stinker fitte, vet du. Det er ikke fra meg, det tror jeg han som bodde her før meg, så... The show is over. Hyggelig at dere kunne komme hit på BS. Bare sprell. På gjensyn, så... snakkes vi. Ha det! Getting stupid like I'm Andre Mackenzie. Put a D to my chest, compound to the death. Blow the whistle, time out, game official like a ref. Yes, I'm a dummy.